Jeg heter Mathea, og i dag skal jeg ta blodprøve på sykehuset. En blodprøve tas for å sjekke blodet, og kan gi viktig informasjon om kroppen vår til legen. Jeg trekker en kølapp og setter meg og venter. På venterommet er det flere som venter. Noen ganger er det mange som skal ta blodprøver, og da må vi vente lenge før vi får komme inn. Michelle skal også ta blodprøve. Hun har på bedøvelsesplaster. Det er et plaster som gjør at huden blir bedøvd der hvor blodprøven skal tas. På kvinnebarnsenteret her på sykehuset har de to blodprøvetakningsrom. Skogen og havet. Nå er det vår tur. På prøvetakningsrommet er det spesielle stoler som man kan sitte i når man tar blodprøve. Noen liker å sitte i fanget til en voksen, mens andre syns det går greit å sitte alene. Jeg har tatt blodprøve så mange ganger før at jeg vil sitte alene. I dag er det bioingeniør Eirin som skal ta blodprøve. Eirin spør meg hva jeg heter og når jeg har bursdag. Eirin setter på et bånd på armen min. Det kalles stasebånd og gjør det lettere å finne en blodåre. Når Eirin har funnet en bra blodåre, gjør hun klart utstyret hun trenger for å ta blodprøven. Og vaske huden slik at den blir helt ren. Det er viktig å sitte helt stille når blodprøven tas. Stikket var bare i noen sekunder. Nåla som brukes kalles butterfly, fordi den ligner på en sommerfugl. Den er veldig liten og tynn og glir raskt inn i blodåra. Blodet går inn i nåla og gjennom en slange og inn i blodprøverørene. Rørene blandes godt. Noen barn liker å se på iPad eller mobil når blodprøven tas. Andre ser bort. Jeg liker å følge med på det som skjer. Når blodprøven er tatt, tas nåla ut, og Eirin setter en bomullsdott med teip på. Nå er jeg ferdig. Da får jeg premie! Nå skal jeg og pappa hjem. Ha det bra!